Hei, jeg heter Nina, dette mitt syrom, og velkommen til serien min, Nina Syrom. Dette oppstarten på en serie som jeg kommer til å kjøre i januar, over 4 søndager. Og grunnen til at jeg legger ut informasjon om denne serien allerede nå, det det at jeg tror at du, som meg, ikke alltid vet hva du skal svare når noen spør hva skal du ønske deg til jul. Og jeg må jo si det at hvis jeg hadde kunnet fått stoff til et prosjekt, så det noe jeg hadde blitt glad for. Denne serien her, den veldig generøst sponset av Stoffdronning. Det betyr at jeg har fått alt jeg trengte for å sy dette teppet, som det vi skal sy. Og du får rabatt på det du trenger. Du får rabatt på stoff, vatt og bakstykkestoff. Det blir satt sammen en pakke, en materialpakke eller en verktøyspakke, for til dette prosjektet så trenger du rullekniv, linjal og skjærematte. Og jeg beklager, vi kommer ikke utenom dette, for vet du hva? Det må altså være så nøyaktig, så det må være helt rette remser. Vi klarer ikke å klippe det med saks. Så hvis du ikke har dette, så blir det altså muligheten til å kjøpe det. Og denne materialpakken, den blir satt sammen med en linjal som oppmålt i centimeter. Og jeg anbefaler det på det sterkeste hvis ikke du har linjal fra før. Fordi at da det nok det du kommer til å bruke mest igjen senere. Det i centimeter hvis du holder på med andre ting som du skal kutte til. Hvis du har linjaler fra før, så kan du jo kjøpe eventuelt en linjal i tommer, altså i inch, og bruke det. For hvis du kommer til å fortsette med lappesøm, så lappesøm som regel, jeg har egentlig bare sett lappesøm oppgitt i tommer. Så da kan jeg anbefale det. Og på dette teppet så kommer jeg oppgi mål til begge. Prosjektet jeg stolt av å vise deg i dag, heter 60-meteren. Det fordi at jeg har sittet og regnet. På dette teppet så det 60 meter med sømmer. Hvis du søker opp 60-meteren på internett, og det sikkert mange som får litt frysninger på ryggen og tenker på skoler vi løp, så står det helt riktig på Wikipedia om 60-meteren at det en sprintøvelse som de fleste får til på grunn av distansen. Og det jo det jeg ønsker at du skal føle når du følger dette kurset. At du skal få den mestringen på å få til dette, for jeg vet at dette ikke vanskelig, det bare mye søm. Og alltid når jeg lager mine filmer, så ønsker jeg å gi dere noe mer enn bare en film om å lage en ting. For det uendelig masse filmer som viser hvordan du lager en ting. Jeg ønsker å lære dere teknikker som gjør at dere kan ta dette videre i andre prosjekter. Så, noen av mine momenter i dette teppet, det jo for det første å sy sammen uten knappenåler. Sant? Jeg bruker ikke en eneste knappenål når jeg syr sammen stoffstykket her. Og det har jeg lyst til at du skal prøve også. Det betyr jo det at vi må sy rolig, men det jo aldri noen konkurranse på å sy fort. Og når vi har sydd alle de rette sømmene og fått alt dette sammen, så skal vi etterpå kvilte det. Altså kvilte, det egentlig å binde sammen flere lag. Og det har jeg gjort ved å sy lange, rette stikninger. Dere kan kanskje se det fra toppen av teppet og helt ned. På annenhver stripe har jeg gjort det. Så når du ferdig og har sydd 60 meter med søm, da du blitt veldig mye flinkere på rette sømmer. Og jeg skal fortelle dere det, at det var sånn jeg oppdaget at jeg ble flinkere til å sy. Jeg måtte sy mengder med søm. For min egen del så blir jeg ikke like flink av å sy et vanlig prosjekt, fordi at mesteparten av tiden min går til å tegne mønster og klippe ut, og så det et par sømmer og så du ferdig. Her det ikke et par sømmer. Her skal du ordentlig få kose deg med symaskinen, og symaskinen skal få lov til å gjøre jobben sin, den skal få sy. Ikke bare at du lærer å sy masse rette sømmer og stikninger. Du kommer til å lære å sette på dette, som en lukkekant. Dette en dobbel lukkekant som vi skal sy på. Og du kommer til å lære hvordan du skal se der i hjørnet. Nei. Hvordan du bretter det til når du syr i hjørnet. Dette en teknikk som du etterpå kan bruke på alt av spisebrikker, løpere, duker, alt som du trenger et rett hjørne på,
og hvis du vil ha 2 lag med en kant rundt, så kan du bare gå tilbake, og så se akkurat den filmen, hvor vi da går igjennom dette. Jeg håper at du har lyst til å bli med meg og sy 60-meteren. Det kommer til å bli rabatt på alt av stoff til toppen, av bomullsfatt, og bakstykkestoff og stoffdronning pluss den materialpakken. I tillegg så er det et par ting som jeg kan anbefale. Det er hvis du har sybord til maskinen din, altså et forlengerbord. Så det er en kjempehjelp når du holder på med så store prosjekter. Det kan du jo få til, jeg vil tro, til alle symaskiner. Og kan du ikke få tak i det til symaskinen din, så vil jeg prøve å bygge opp bordet, sette en boks eller en eske eller noe som flukter. For når du skal ha dette gjennom maskinen, så er det litt viktig at det blir dratt jevnt. Og det er neste punkt, dra jevnt. Det er lurt med overtransportør. Dere vet jo at jeg er parfambassadør, og nesten alle parfummaskinene er jo utstyrt med en integrert overtransportør. Så der er det dekket, men hvis du ikke har overtransportør til maskinen din, så går det an å få tak i løse og sette på. Og det er jo også en veldig god hjelp når du skal ha flere lag og mange rette sømmer. Når det gjelder syføtter, så har du her 2 alternativer. Det ene er å bruke en fot som normalt sett kalles en kvart-inch fot. På norsk så er det jo en kvart tommes fot, men en kvart-inch fot. Og det skal jeg være ærlig og si at det er favoritten min. Fordi at den har et sømmånd på en kvart tomme, som er rett rundt 6 mm. Og den er markert på halvparten av det, som er 3 mm, som er den jeg bruker når jeg syr stikningene her på utsiden. Og det er også den jeg bruker når jeg syr stikninger, for eksempel på dongeribukser, jakker og på andre plagg. Da bruker jeg den foten fordi det er den jeg har øvd meg på å bruke på alle disse teppene jeg har sydd, og dermed så får jeg det til. Du kan bruke en helt vanlig syfot, men du får ikke lov til å bruke 1 cm sømmånd på dette teppet. Da kommer det til å bli veldig lite. Så du kan bruke en vanlig syfot med 7 mm sømmånd. Det går fint, men ikke mer sømmånd enn det. Men mange symaskiner kommer jo utstyrt med denne her kvart-inch-foten, så ta og sjekk bruksanvisningen din og tilbehøret ditt, og se om du allerede har den. Så er det nåler. Jeg har sydd sammen hele teppet med vanlig nål, helt frem til jeg kom inn til stikningene. Der bruker jeg en top-stitch-nål, det heter det selv på norsk, top-stitch-nål, som har et ekstra stort øye, og som gjør det mye lettere for nålen når han skal gjennom flere lag, sånn at du unngår å få hoppesting. Så det kan jeg anbefale deg, at du får med deg en pakke med top-stitch-nåler. Og hvis ikke så prøver du med vanlig synål, men hvis du da får hoppesting, da vet du hva du gjør, da skifter du til top-stitch-nål. Jeg tror det var det meste jeg hadde å si om forberedelsene til det teppet. Dette tilbudet blir jo annonsert nå før jul, og dere finner all informasjon og rabattkode i inspirasjonsgruppen min på Facebook, altså Nina Syrom inspirasjonsgruppe. Og hvis du får utstyr til dette til jul, så får ikke du lov til å begynne på det før 1. januar. Så 1. januar, da begynner vi å sy. Vi begynner å klippe og sy og gjøre alt vi skal. Og i løpet av 4 søndager da, så er vi gjennom dette teppet, uten at det har vært noe stress. Husk at det alltid går an å stille spørsmål i gruppen min. Når det gjelder hva stoff du skal velge, så har jeg brukt 3 stoff til dette teppet. Jeg har brukt 2 hovedstoff til forstykket som er kviltestoff, veldig, veldig fine bomullsstoff. Og så har jeg brukt et bakstykkestoff. Hovedstoffet her, og dere skal få alle målene, det skal jeg ta på skjermen. Hovedstoffet og kontraststoffet kan jo dere velge farger på selv. Jeg tror det er veldig mye som har blitt kult her. Jeg har altså valgt et litt sånt melert grått stoff. Det har jeg gjort helt bevisst, for da er det ikke så farlig om jeg ikke får stikningen helt rett, for du ser det ikke. Jeg ville prøvd å unngå veldig grafiske rette mønstre, fordi at da vil du se enhver skjevhet veldig godt hvis det ikke følger linjene i stoffet. En annen ting som jeg synes hadde vært kjempekult her, det var jo for eksempel, og så tenker jeg seg hele pleddet i sort for eksempel, og kvadratene enten i en kontrastfarge eller i mange kontrastfarger, eller en annen hovedfarge som
egentlig jeg er faktisk mest opptatt av at det matcher interiøret. Så jeg er ikke alltid sånn at jeg tenker på hvordan det skal være kreativt mest nydelig, men at jeg etterpå kan få brukt det i sofaen vår i stuen vår, hvor vi har mye grå farger. Jeg skal vise et annet pledd jeg har laget. Bare for å gi dere litt inspirasjon. Dette pleddet her har jeg kalt hjertedam, fordi at her inneholder det 12 applikerte hjerter. Så jeg skal ta og legge inn link til det under. For saken er det at når du først kom til gang med disse stripeteppene, så blir den litt hektet rett og slett. Og da kan det være greit å så hive på litt ekstra utfordring. For eksempel her da, hvor jeg har lagt inn applikerte hjerter. Og det er et teppe som jeg har laget mønster på, så jeg skal linke det under. Jeg tror vel jeg totalt sett har laget, er dette nummer 12 eller 13? Ja, sånn kan det gå, for de er veldig gode til teppene. Når det gjelder bakstykkestoffer, så har du også flere valg. Dette teppet har jeg altså en bomullsvatt inni, og et bakstykke, så jeg har altså 3 lag med stoff. Mens dette teppet her har jeg bare flis på baksiden, og det er også veldig deilig. Så det her er det opp til deg hva du ønsker å gjøre. Så du kan velge å kjøpe bare et flisstykke, eller du kan velge å ha vatt og bakstykke. Jeg har også laget et par tepper med velur. De er veldig deilige. De får en veldig god tyngde i seg. Kanskje ikke like varme, men de er veldig deilige å ha på. For å få disse lagene sammen, så bruker jeg spraylim. Så det er siste trikset jeg har, det er den spraylimen. Du kan fint bruke knappenåler også, men spraylim funker kjempebra. Jeg håper du synes at dette er et gøy prosjekt. Jeg håper du har lyst til å gi meg tommel opp, for det betyr så lite for deg og så mye for meg. Så ses vi snart. Ha det bra!